I dag snakker vi om forskning og innovasjon, og vi snakker om kommunenes generelle evne til å eksperimentere, og om viljen til å ta risiko i innovative prosjekter. God lytting! Fremtidens kommuner. Velkommen til podcast. Mitt navn er Erik Bøylestad Nilsen. Jeg jobber som jobber i Arendal kommune. Så er jeg byråkraten. Og da er jeg forskeren, Eugen Gurby, leder Senter for praksisnær forskning og samskaping i NORS. I dag skal vi ha podcast om forskning og innovasjon. Det er liksom egentlig overskriftene. Bygge broer mellom forskning og praksisfeltet. Mm. Det er bra. Vi har med oss to flotte gjester. Ja, vi har Asbjørn Røiseland, som er professor ved Oslo Met, og som er sjefsredaktør for tidsskriftet Nordic Journal of Innovation in the Public Sector. Og så har vi med oss Henrik Dons Finsrud, som er fagleder for innsikt og innovasjon i KS, og som blant annet er involvert i KS Partnerskap for Radikal Innovasjon, som vi skal høre mer om, og som også sitter i redaksjonen for dette tidsskriftet som vi nevnte. Så pleier vi å åpne da, med et chat-GPT-spørsmål, siden dette handler om innovasjon, og kunstig intelligens kommer i full fart. Og i dag har den kokt opp et ganske kjedelig spørsmål, egentlig. Hva er den mest kreative løsningen du har sett en kommune bruke for å løse et vanlig problem? Og her er det fristen å liksom få dere til å gå litt ytterkant. Altså, har dere sett noen ordentlig kreative løsninger i offentlig sektor? Har dere noen eksempler som vi begynner med, Henrik? Nei, jeg vet ikke om jeg har noen veldig rare, radikale sånn eksempler å komme med her. Altså, du spoler helt tilbake, og da blir det ikke så veldig rare, men de kan ha vært banebrytende i sin tid. Ikke sant? Man peker jo gjerne helt tilbake på slike ting som forsikringskassene, som et grep som var sånn avgjørende for skal vi si, stabilisere for eiendom og verdier i lokalsamfunn. Du går helt tilbake der, eller så kan man gå helt fram i kanskje noe av det som er spissen når det gjelder hvordan vi skal involvere innbyggerne våre. Det å jobbe med borgerpaneler, og i den grad man da gir dem myndighet, innflytelse og økonomi til å stå bak egne prioriteringer i lokalsamfunnet, så er jo det av betydning hvor kreativt det er. Det har jo eksistert som ideer lenger, men det er gode ting, ja. For å si det sånn. Innbyggerbudgetering er i hvert fall skummelt. For noen er det skummelt. Ja, nei, men det har hatt veldig god suksess mange steder. Det er et godt poeng, det. Tror du det kunne skjedd? Kunne man fått dette eksempelet med pensjonskassene? Tror du det kunne skjedd i dag? Jeg tror det i mye større grad ville vært et samspill mellom stat og kommuner for å løfte opp nye, sånn, hvis vi plasserer veldig grovt innenfor kategorien sånn fellesskapsløsninger og velferdsordninger, så er jo vår arbeidsform i dag mye mer preget av at det er det store fellesskapet og gjerne dratt av staten, men i samarbeid med kommunene, som utformer den type større grep. Hva tenker du, Asbjørn, om det? Jeg hadde bare lyst til å tilføye et litt annet eksempel i andre enden av skalaen, så å si. For jeg har et veldig konkret og kreativt eksempel fra den kommunen hvor jeg selv bor i, Drammen, som jeg synes var veldig interessant. Og det som skjedde i sommer i Drammen var det at i forbindelse med Pride-paraden så ble det malt et såkalt regnbueflagg i en del av en gate. Og så har det vært litt omdiskutert og så videre, og så har det vært noen uforsøk på herverk av dette malte flagget i regnet. Og det var to unge gutter som ble fanget på film, som hadde grisa til dette med noe maling og noe greier da. Og det som miljøet liksom rundt avisen og diverse var jo liksom sånn, ta disse ungdommene og bla bla bla. Men det som endte, hele den saken endte faktisk med at kommunen ga de sommerjobb. Det var akkurat det som de trengte for å det var jo liksom rett og slett bare kjedsomhet som hadde gjort det. Så denne liksom saken som i utgangspunktet så ut som å være en kriminalsak ble elegant, veldig elegant løst av Drammen kommune, vil jeg si. Som gjorde meg litt sånn stolt av å være innbygger i Drammen. Og vi skal gi et veldig, veldig konkret eksempel.
Det høres så enkelt ut, og så er det kanskje mer radikal innovasjon enn vi tør å innrømme. Ja. Det var i hvert fall en radikal tanke. Ja. Du, Henrik, i KS så er dere opptatt av det her at det haster med å få til et taktskifte i innovasjonsarbeid i kommunene. Og det er derfor dere har etablert dette programmet som heter Partnerskap for radikal innovasjon. Hva går det ut på? Det tar utgangspunkt i at de store, komplekse samfunnsutfordringene våre er for svære og for betydningsfulle til at enkeltkommuner klarer å løse dem alene. De er nettopp preget av den type kompleksitet som krever en annen type rigg. Så det er andre typer aktører som samarbeider både på nasjonalt nivå, også regionalt og lokalt. Altså en helt annen struktur rundt å skape den nødvendige endring. For eksempel av ungt utenforskap og konsekvensen av demografiendringene, som er de to områdene vi jobber med. Der har vi jo ikke funnet de gode løsningene. Det er et problem vi alle deler. Det er ikke bare kommunens problem, det er samfunnets problemer. Og i stort så skaper vi jo utenforskap for unga våre, alt for mange av dem. Veldig få av oss kan skryte på oss at dette har vi som fiksa. Så vi må gå løs på dette på andre måter. Og vårt mandat er jo da å gå løs på det i den systemenden, nettopp for å forsøke å komme på skuddhold av noe av de mer grunnleggende rotårsakene eller premissene som holder fast dagens løsninger. Dagens løsninger fungerer i sum åpenbart ikke godt nok. Da. Det er som utgangspunktet vårt. Så der har vi fått et mandat fra kommunene å begynne å bry oss med den enden av skalaen. Hvis den andre enden av skalaen kan tenkes på som inkrementell innovasjon, småskrittsinnovasjoner, skal ikke slutte med dem, de er kjempeviktige. Men vi tror ikke at selv summen av småskrittsinnovasjoner er nok i møte med disse store utfordringene. Og så sier ikke vi at vi sier ikke at vi har det store svaret, eller det eneste svaret, men vi sier bare at vi er nødt til å prøve, og vi er nødt til å gjøre noe annet enn det vi har gjort. Det er liksom missions-type tankegang som jeg hører ligger bak det her. For de som ikke er helt innvidd i det, det er noe som, det var professoren i økonomi, Mariana Mazzucato, som har inspirert en sånn type tankegang, og som har spredt seg voldsomt i EU-systemet, OECD og så videre, og som er på full fart vei inn i Norge også, men hvor det er det her å skape litt inspirasjon, rett og slett, og til å løse da, de her store samfunnsutfordringene som du snakker om. Det kan også være klimaendringer og den type ting. Og i samarbeid på tvers av sektorer og land. Og samtidig da ha helt sånne konkrete og målbare mål og tidsfrister, sånn at du i ettertid skal faktisk kunne svare, lyktes vi med dette oppdraget, denne missionen? Ja eller nei? Men det har jo blitt en sånn tilnærming har jo også på en måte, det har vært litt diskusjon rundt det her også i forskermiljøene, har du ikke det, Asbjørn? Jo da. Altså du kan si, på den ene siden så vil jeg si at den ideen med mission, det kan jo ligne litt på sånn som vitenskapen eller samfunnsvitenskapen opererte for, la oss si, 50, 60, 70 år siden, hvor en liksom hadde en sånn klar mandat liksom med å forbedre samfunnet og bidra til å bygge velferdsstaten og så videre og så videre. Jeg tror det som er litt sånn bekymringsfullt hos noen forskere når det gjelder mission, det er at det lett kan bli liksom en slags sånn at forskeren kan miste litt av styringen med sin egen forskning. At det blir på en måte styrt gjennom oppdragsgiver og så videre. Så jeg tror det er viktig liksom å finne en balanse, for jeg tror at det er ganske viktig å holde fast ved den selvstendige rollen og muligheten til å ta selvstendige valg som forskeren har, samtidig som det er ganske viktig å på en måte koordinere forskere inn mot de store, viktige samfunnsoppdragene. Men nå ser vi jo at Forskningsrådet for eksempel legger seg jo mer og mer på en sånn mission-linje med utlysninger knyttet til store samfunnsutfordringer og så videre. Så jeg tror absolutt at det går an å finne en farbar vei som er til gunst for alle parter. Mm, ja, det har nok kommet for å bli en stund. Men hvordan jobber dere helt konkret med det her i dette partnerskapet for radikal innovasjon da, Henrik?
Jo, vi brukte 3-4 år på å etablere partnerskap for radikal innovasjon, sånn typ 17, 18 og 19, og den gang visste ikke vi at det var noe som het målrettet samfunnsoppdrag eller missions, og hadde ikke lest Mazzucato, så vi bygde opp dette basert på en sånn forståelse av systemendring og systembetingelser og erfaring fra nasjonale forsknings- og innovasjonsprogrammer som blant annet jeg har jobbet med opp gjennom årene, som heter Bedriftsutvikling 2000, Verdiskaping 2010 og VRI-programmet, som vi la til grunn, og så erfarte vi etter hvert at ja, men her skjer det jo noe parallelt med oss som ligner, som har en god del fellestrekk, og som vi har latt oss inspirere av, og som vi også har brukt for å spille opp til staten og få staten til å melde seg på denne type tenkning. Med det resultat, det er godt å endre andre ting som har påvirket også i samme retning, men med det resultat at Langtidsplan for forskning og høyere utdanning nettopp lanserte målrettet samfunnsoppdrag på utdanning til barn og unge, ikke sant? I tillegg til FOR og kanskje etter hvert sirkulærøkonomi. Og det er oppsiden, det er et positivt trekk ved statens tilnærming til innovasjon, at de i hvert fall på dette stadiet viser en intensjon om å ta grep som forsøksvis går løs på det tverrsektorielle problemet vårt. Si det sånn. Mm. Får dere med? Ja? Ja, får dere med kommunene på det her da? Ja, så vi gjør en kombinasjon av to ting. Det ene er å utvikle nye partnerskaper. Det heter jo Partnerskap for radikal innovasjon. Og utvikle prosjekter og programmer og aktiviteter hvorav alt ikke dreier seg om innovasjon. Men vi bygger altså porteføljer av innsatser som understøtter hverandre og som henger sammen. Så, og i det der med å involvere stadig nye aktører, for eksempel slike som Sparebankstiftelsen DNB og Gjensidigestiftelsen, for å få en annen type kapital som har det samme engasjementet både for lokaldemokrati og for lokalt samfunn. Så Posten Norge er et annet eksempel. Så det er altså, vår tilnærming dreier seg om å få øye på andre veier inn til å gjøre sånn annerledes grep rettet mot systemet. Og det har vi lært fra kompleksitetsteori, ref hva forskerne og forskningen kan bety. Altså, vi har hatt følgeforskning på programmet vårt, og vi har lært av følgeforskerne en del ting om kompleksitetsteori, blant annet at prosjektet som sådan er fortapt i møte med komplekse problemstillinger. Håpet ligger i beste fall på et porteføljenivå, altså summen av ulike, men godt gjennomtenkt og sammensatte innsatser, som til sammen kan utgjøre form for angrep eller tilnærming til en overordnet problemstilling. Men, og den porteføljelogikken finner vi også igjen innenfor dette med målrettet samfunnsoppdrag. Ja. Men Posten, sier du det? Ja, det ligger jo i det som Henrik nå sier, at det handler om å gå bredt ut i forhold til en eller annen større samfunnsutfordring og satse på at noe kommer til å bli viktig for fremtiden, men ja, ikke nødvendigvis alt. Ja, så svarte jeg jo egentlig på spørsmålet. Jeg kom ikke helt til dette med kommunene, men flere kommuner har jo dannet regionale samarbeid for å jobbe med barn og unge. Trøndelag, Møre og Romsdal, ja, nede i Agder. Der er det samarbeidskonstellasjoner som vi også samarbeider med som en del av Partnerskap for radikal innovasjon. Mm. Du nevnte Posten, det hørte i hvert fall ut som radikalt partnerskap, om ikke annet. Hva går det ut på? Ja, det er blitt overraskende kult. Det går ut på å i første omgang nå, å prøve ut hvordan man kan bruke Postens infrastruktur med postbud og biler omkring i hele landet, og legge på en ny type samfunnsverdi ved å møte opp på dørstokken til landets pensjonister i første runde. De har jo 1 million pensjonister, og 700 000 av dem har man ikke noe kontakt med i offentlig sektor utover å betale trygda. Så var jo inngangen her var knyttet til bli sett, få informasjon fra kommunen, bli rekruttert til frivillighet, bli gjort oppmerksom på
sosiale og kulturelle arrangementer til denne gruppen, hvorav mange er, skal vi si, skal vi kalle det svagt digitale, eller i hvert fall ikke fullt oppe på å bruke sosiale medier og digitale flater. Mm. Så vi, problemet er jo da at man når ikke fram til denne gjengen som utgjør mange hundre tusen. Og så har jo slike som politidirektoratet, når de hørte om dette, sier dette er jo genialt. Vi trenger jo en måte å nå fram til pensjonistene og de ikke-digitale på, og de halvveis digitale. Når det gjelder for eksempel svindelproblematikk, så kommer beredskapsfolka og sier om dette er jo helt genialt. Vi mangler en fysisk kanal til å nå fram til de som ikke er digitale. Når ting skjer, hvordan når vi fram til dem da? Det har vi ikke løsning på, men dette kan være en løsning. Så nå driver vi og eksperimenterer et større antall kommuner om hvordan man relativt enkelt med oppmøte på dørstokken par ganger i uka kan formidle den type kontakt og informasjon begge veier. Det viser seg allerede at rekrutteringen til frivillighet, fordi mange av disse pensjonistene har jo mye å gi. Mm. De skal bare kobles inn i en rigg i kommunen som er meningsfull for vedkommende. Det er økt pådrag av frivillige. Mm. Og det du nevner med og det å eksperimentere der, det er jo litt sentralt i det med innovasjon generelt. Tenk på, når man tenker på sånn innovasjonsarbeid i laboratoriene, ikke sant, så handler det jo om å blande ting sammen og teste ut ting og prøve og feile og notere seg hva som skjer når man gjør galt og så videre. Men i en kommune er det jo litt annerledes. Hvordan er viljen til å ta risiko og teste ut nye ting som kan feile i kommunene, der de samtidig har et lovfestet krav om å levere tjenester til innbyggere og så videre? Ja, hvis jeg skal svare på det, så vil jeg jo si at det er klart, det er jo en stor utfordring. Mm. Og det handler både om liksom risiko i seg selv, som mange har en aversjon mot av mange forskjellige grunner. Og det handler jo ikke minst om kapasitet, for veldig mange kommuner er veldig presset på tjenestesiden. Sånn at det liksom å skape seg liksom rom for å være kreative og tørre å la folk eksperimentere, det er jo kanskje noe av det aller viktigste en leder i kommune-Norge bør forsøke å få til. Det avhenger veldig etter min opplevelse av på hvilke områder vi snakker om. Altså hvis det dreier seg om risiko for at man ikke skal kunne oppfylle sine lovpålagte plikter og ikke følge ansvaret sitt, det bør man heller ikke være veldig offensiv på. Man bør ikke makse risiko på å ikke klare den delen av jobben. Men kommunens områder er også mer enn å oppfylle individuelle rettigheter. Så der er et stort landskap for eksperimentere utprøving hvor fallhøyden ikke er veldig stor, og risikoen altså dermed heller ikke ditto. Men her er vi jo inne på noe som henger sammen med statens forståelse av innovasjon i offentlig sektor. Så min opplevelse er at det er begrenset forståelse for at man også i offentlig sektor er nødt til å investere i innovasjon, altså for å ta ned risikoen. Mm. Delvis så gjør man det jo ved å koble forskere på innovasjon. Men man har jo en helt annen forståelse av det på næringslivssida. Altså der, vi bruker jo 10-12, mye er det blitt, 14 milliarder på å støtte innovasjon og utvikling i næringslivet. Det tenker man, det er veldig lurt. Men når man ser på hva man skal bruke på å støtte utvikling og innovasjon i offentlig sektor, med den samfunnsbetydning og størrelse og kompleksitet i både styringsstruktur og oppgaver og ansvarsforhold. Nei, det skal man stort sett egentlig bare gjøre når man har fått liksom beskjed om hva det er som er den smarte løsningen. Mm. Så det er liksom en helt annen, der kommer den der en eller annen form for forvaltningslogikk som mangler prosessforståelse, mangler risikoforståelse, mangler egentlig, det er en helt annen forståelse av endring. Endring er noe vi får til gjennom å lage nye lover og komme med bemanningsnormer og styringssignaler og budsjetter fra ovenfra. Men nå skjer det jo for så vidt noe interessant på det feltet, for det at
rett før sommerferien så var det jo lyst ut sånn her forsøk, altså invitasjon til forslag til forsøk i kommuneloven som skulle, ja. Eller så i kommunesektoren som skulle hjemles i den forsøksloven, som jo er et uttrykk for den sandkassefilosofien som lå i regjeringen sin innovasjonsstrategi. Og det er jo kommet inn en god del søknader der, og du kan jo si at det er jo, den ordningen der er jo på en sett og vis en måte for staten å bygge ned risikoen for kommunene gjennom at de får fritak fra enkelte lov og regler. Så gjenstår det å se hva som kommer ut av dette i praksis, og det blir veldig spennende å se hvilken av disse prekvalifiserte prosjektene som til syvende og sist blir et forsøk. Men det kan, denne ordningen kan faktisk bli litt viktig i forhold til å drive innovasjon i norske kommuner. Ja, og det er vi er da også veldig spente på den forsøksordningen som vi jo er i nesten dagstøtt dialog med departementet om, og er også tiltenkt en rolle i å understøtte og backe kommunene når de kommer i gang med forsøkene, og rigge former for læringsnettverk, hvorav det å også tilføre både metodekompetanse, substanskompetanse på de ulike forsøkstemaene, og evaluering er som en del av arbeidet med eller måten å ta ned risikoen på. Men staten har ikke tenkt at kommunene skal få noe støtte eller midler for å gjennomføre det. Så her tenker man bare at kommunene skal da gjøre et betydningsfullt eksperimenterende arbeid av nasjonal betydning og egen regning. Ja, og så blir det jo spennende å se hvor ja, hvilke fritak de er villige til å gi da. Ja. Men jeg er jo også litt opptatt av at vi misforstår dette risikobegrepet, fordi at man er veldig opptatt av den risikoen man har når man går inn i en innovasjon. Men man tar jo ikke med seg den risikoen ved å ikke forandre noe. Det er jo en stor risiko hvis du ser på demografiutviklingen. Risikoen er å fortsette sånn som vi holder på nå. Men det er vel svaret at det er en asymmetri der. Ikke sant? Sånn at hvis vi løper en risiko med å ikke gjøre noe, men den risikoen er jo spredt på alle. Mens hvis vi faktisk prøver å gjøre noe, og det går galt, så er jo ofte den risikoen konsentrert på bare noen få. Så det er jo kanskje en utfordring liksom å få spredt den risikoen ved å gjøre noe nytt på flere enn bare noen få. Ja, men er ikke altså, det litt av utfordringen til kommunene også, at de blir sittende stille båten og venter da? Fordi de vil ikke gå foran, de tar ikke den risikoen som er i utprøvingen, og så blir man egentlig sittende. Hvis vi går tilbake til den forsøksordningen som er annonsert eller som er i Kjømda, så kan du jo si at det Henrik tok opp med finansiering og sånn, hvis staten hadde stilt opp med finansiering for eksempel til noen av disse forsøkene, så ville jo det vært en måte å ta medrisiko på fra staten. Så det ville jo vært liksom en måte å spre den risikoen litt mer. Så egentlig den støtteordningen som er på vei nå, innebærer jo liksom antageligvis en betydelig risiko for noen få, enten kommune eller personer i kommune. Ja, jeg synes dere begge to har et godt poeng. Ja. Det er altså Eriks poeng her om risikoen ved ikke gjøre noe. Det er jo uttrykt blant annet av våre kommunedirektører om at vi styrer mot en potensiell kommunal kollaps i møte med en endret demografi. Det er den store risikoen. Hvis kommunene ikke lenger klarer å levere tjenester noenlunde i tråd med befolkningens forventninger, hva skjer da? Dit vil vi virkelig ikke. Og så er jo noe av svaret, Asbjørn, det er å prøve å bygge allianser eller bredere koalisjoner som i fellesskap tester ut, utprøver, lærer og deler seg imellom. Også for å ta ned risikoen ved at en går foran og tar all kostnaden med både å feile og å utvikle det nye. Og en annen ting der er jo også det her med hvor også formidling av innovasjon kommer sterkt inn i bildet. Altså det er ikke bare sånn at hver kommune, som du sier, skal sitte og finne opp kruttet på hvert sitt hold her. Det å kunne lære av de feilene og de innsiktene man har gjort seg i andre kommuner blir jo veldig sentralt. Og der, Asbjørn, du er jo da altså redaktør for det her Nordic Journal of Innovation in the Public Sector. Og der er mye formålet å være en møteplass mellom forskning og praksis.
Ja, men jeg, samtidig så vil jeg si at det å bygge opp et sånt tidsskrift, det er jo egentlig en veldig komplisert, og jeg må jo se på dette i et litt langvarig perspektiv, sånn at vi er nå inne i en fase hvor vi har mest behov for å bygge dette opp som et vitenskapelig tidsskrift. For vi trenger jo at dette er en arena for forskere, attraktiv arena for forskere å publisere. Og så har vi masse planer fremover om å lage andre type artikkelformer og formidlingsformer rundt dette tidsskriftet. Men vi er liksom nødt til å forankre det på en måte i det vitenskapelige aller først da. Men vi jobber ufortrødent videre, og vi har grandiose planer for fremtiden, og vi kommer nå, om ikke lenge, med et nytt nummer, som hvis jeg skal drive litt reklame, så kan jeg si at der kommer det et par interessante artikler om tjenestedesign, både i Sverige og Norge, og så har vi en artikkel om tillitsreform, og en artikkel om digitalisering, og det viser jo liksom bredden som ligger liksom innenfor dette innovasjonsbegrepet som er utgangspunkt for samtalen vår. Og da må jeg også spørre, for dere begge to er jo i kontakt med veldig mange kommuner, veldig mange forskere, veldig mange forskjellige miljøer. Er vi i det hele tatt oppmerksomme på hverandre? Ikke bare mellom kommuner eller mellom praksis og forskning, men også mellom kommunene, er de oppmerksomme på hverandres innovasjoner? Er forskerne oppmerksomme på hverandres forskning? Er vi gode til å få synergiene på tvers av alt her? Jeg vil si at KS har jo gjort mange bra initiativ i forhold til disse læringsnettverkene, og KS er jo kanskje den aller viktigste aktøren i forhold til å spre ting på tvers. Takk. Ja, vær så god. Ja, nei, men ja, det er jo et sentralt anliggende for oss å bidra til å skape læring på tvers av kommunene. Da har vi både så er det læringsnettverkene hvor vi i løpet av et år vil samle 100-120 kommuner på ulike temaer som jobber systematisk over et antall samlinger og så videre, og knar tematikken som de jobber med. Og så er det alltid spørsmål om hva kan vi gjøre enda bedre? For det er, vi er jo ikke i mål. Det er jo ikke slik at alle gode løsninger umiddelbart blir tatt i bruk av alle andre kommuner. Så hvordan jobber vi med spredning i stort? Hva kan være neste steg for at gode løsninger tas i bruk i større skala og får samfunnseffekt? Mm. Og der gjenstår det mye arbeid, og det må man skape i samspill med virkemiddelaktørene og staten også, for det trengs sånn større grep rundt dette. Du, nå skal jeg gjøre det. Blant annet så er vi jo alt for framtunge når det gjelder å investere på innovasjonssiden i den grad vi helt tatt investerer i det. Altså vi har veldig få virkemidler som sørger for at det, eller hjelper til med at det blir tatt i bruk. At vi legger pengene på å få opp de nye konseptene og ideene, og kanskje så vidt testet dem, i beste fall evaluert dem på et eller annet vis, og så er det lykke til, ta dem i bruk, implementere dem i egen organisasjon, endre både kompetansesammensetning, roller og organisatoriske uttrykk. Lykke til, liksom. Og vi vet at det skjer i alt for liten grad. Mm. Og så neste steg er hvordan skal nabokommunen gjøre det samme etterpå? Nettopp. Det skjer i enda mindre grad. Du, nå skal jeg gjøre et elegant forsøk på å binde det hele her sammen og runde det av. Vi begynte jo med åpningsspørsmålet fra den her kunstlige intelligensen da, som vi har innovativt utviklet, og som det gjenstår å se hvordan kommunene kan utnytte seg, bortsett fra å generere åpningsspørsmål til podcaster. Men spørsmålet var om det er noen gode eksempler på kreative løsninger. Og da, en ting jeg satt og tenkte på, det var det at for rundt 100 år siden så var kommunene opptatt av det her å bygge møteplasser i lokalsamfunn. Og det var ikke bare samfunnshus som kom til der, men de bygde også dansegolv rundt forbi. Og det tenker jeg at det er akkurat det som dere snakker om nå med læringsnettverk og så videre, og bygge broer mellom forskning og praksisfelt og så videre. Vi trenger å bygge sånne dansegolv, og det er jo ofte sånn, man har snakket om type Arendalsuka, og det er jo det også fremtidens kommuner som en konferanse er. Det å bygge sånne dansegolf, så jeg tenker at det kan være en fin avslutning på det hele her nå. Vi trenger mer dansegolf. Henrik og Asbjørn, tusen takk for at dere stilte opp i podcasten vår, og da ses vi på dansegolvet. Fremtidens kommuner. Fremtidens kommuner. Fremtidens kommuner.
håper vi ser deg på innovasjonskonferansen Fremtidens kommuner i Arendal i juni. Hvis du liker podcasten vår, setter vi stor pris på om du abonnerer og gir oss en tilbakemelding i avspilleren. Har du forslag til gjester vi kan invitere? Send oss en e-post til post@fremtidenskommuner.no. Denne podcasten er et samarbeid mellom INNOF, Nasjonalt forskernettverk for innovasjon i offentlig sektor, Senter for praksisnær forskning og samskaping i NORS og Innovasjonskonferansen Fremtidens kommuner.